sen. Jom, Jom, vær så snill, gå til stranden og bring meg nyheter fra prinsen. Prinsen ser på havet fra balkongen hver dag, og jeg tror han venter på at du skal komme tilbake. Vi må gjøre noe, men hva? Kongen var veldig rasende da han så datteren sin slik, men var også veldig lei seg. Min kjære, du har brutt havets regler. Du skulle aldri komme nær mennesker. Du burde ha lyttet til de eldste. Hva har skjedd med deg? Men far, du sa at vi må være snille mot alle skapninger. Hvis vi ikke hadde reddet prinsen, ville han ha dødd. Ja, du har rett, men ifølge lovene skulle du ikke ha nærmet deg noen. Du har nå husarrest. Kongen ga den lille havfruen husarrest og forbød henne å gå til overflaten. Den lille havfruen var veldig trist og kunne ikke slutte å tenke på prinsen. En dag kom Jom-Jom til den lille havfruen. Vel, jeg kjenner en blekksprut, og han kjenner en heks som kan gjøre mirakler. Vi kan gå og fortelle henne om problemet vårt, og kanskje hun kan hjelpe oss. Hva sier du? La oss gå med en gang. Jeg har hatt husarrest en hel måned, og den slutter i dag. Jeg kan gå til overflaten igjen. De svømte da sammen og gikk til heksegrotten. Det var et forferdelig sted fylt med slanger, skorpioner og edderkopper som kunne leve under vann. Heksen var ikke så forskjellig fra dem. Hun hadde et stygt ansikt og en skremmende stemme. Hun møtte dem ved inngangen til hulen. Jeg kjenner deg, lille havfrue. Si meg, hva vil du ha fra meg? Jeg burde ha to ben akkurat som mennesker. Jeg må opp til overflaten. Jeg vil finne prinsen og danse og gå med ham på stranden. Det du spør meg om er veldig enkelt. Jeg kan gi deg to ben og to føtter som mennesker. Men du må gi meg noe tilbake. Er du enig? Enig. Jeg gir deg hva du vil, så lenge jeg kan gå og danse med prinsen på stranden. Endelig hadde muligheten heksa hadde ventet på kommet. Hun hadde aldri likt stemmen sin og ønsket alltid å endre den. Siden vi har en avtale, må du gi meg stemmen din i retur. Ok, ok. Gi meg to føtter straks. Jeg må gå med en gang. Jeg skal gi deg en drink. Du vil drikke den når du kommer opp til overflaten. Føttene dine vil vokse med en gang. Men denne magien blir brutt om 3 dager. Hvis prinsen ikke har fridd til deg innen 3 dager, vil du bli en havfru igjen. Men du vil aldri få stemmen din tilbake igjen. Forstår du det? Den lille havfruen og Jom-Jom grep trolldrikken og gikk rett til overflaten. Den lille havfruen drakk trolldrikken, og plutselig hadde hun 2 ben og 2 føtter. Og hun begynte å vente på at prinsen skulle komme. I det øyeblikket gikk prinsen ut på balkongen. Med en gang han så den rødhårete jenta, løp han til stranden. Hei, jeg er prinsen i dette landet. Du ser ut som den havfruen jeg har lett etter. Men du har føtter. Du kan ikke være henne. Nå, hvem er du? Den stakkars havfruen åpnet munnen for å forklare hva som hadde skjedd, men hun hadde virkelig mistet stemmen. Hun var så lei seg. Prinsen, som så henne i en så desperat tilstand, syntes synd på henne og tok henne med til palasset. Så rart. Samme blå øyne, samme røde hår og samme perleskjede. Men du er ikke en havfru og kan ikke snakke. Hvem tilhører dette perlearmbåndet?
I mellomtiden hadde prinsens far funnet en prinsesse som prinsen kunne gifte seg med og presset ham. Den stakkars havfruen, redd og trist, ventet på at prinsen skulle fri til henne. Hva om han aldri forstår at jeg er havfruen han har sett etter? Hva om han aldri kjenner meg igjen? Jeg blir da til en havfrue igjen, en havfrue som ikke kan snakke eller synge. Mine leker med Jomjom vil også bare være en drøm. Den tredje og siste dag var kommet da trolldommen skulle oppløses. Den lille havfruen gikk til stranden og gråt mens hun så på havet. Men Jomjom ventet ikke. Han hadde allerede gått under vann og fortalte kongen alt som hadde skjedd. I sinne gikk kongen sammen med sine valsoldater rett til heksens hule. Hvis du ikke gir datteren stemme tilbake umiddelbart, vil jeg fengsle deg i en vals mage resten av livet. Men vi hadde en avtale. Som din konge befaler jeg deg, gi datteren min stemme tilbake umiddelbart. Heksen med frykt var enig og åpnet en glassflaske, og stemmen til den lille havfruen ble satt fri. Plutselig spredte prinsessens magiske vakre stemme seg over hele havet. Den lille havfruen som gråt på stranden, hørte plutselig sin egen stemme komme fra havet. La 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 la. Å Gud, dette er stemmen min. Jeg kan snakke nå. Plutselig så hun hele familien sitte på en klippe, vinke og blåse kysser mot henne. Den lille havfruen var nå en jente med en fantastisk stemme og med føtter. Kongen ropte til henne fra klippene. Kjærlighet er noen ganger viktigere enn alle reglene, min kjære. Løp til prinsen og presenter deg selv, og vær lykkelig fra nå av. Som din familie kommer vi ofte hit for å se deg. Den lille havfruen løp begeistret til palasset. Hun fortalte prinsen alt. Etter å ha funnet havfruen han hadde lett etter, fridde prinsen til henne med en gang og la perlearmbåndet på hånden hennes. Prinsen og den lille havfruen giftet seg, og den lille havfruen var nå landets prinsesse. Hver morgen når den lille havfruen våknet, ropte hun til familien i sjøen fra palassbalkongen og sa takk for alt og vinket til dem. Prinsen og lille havfrue prinsesse levde lykkelig i alle sine dager.